flott stadion. Tre spillere på 21 år og en 19-åring. Samlet sårt. Hestad prøver å spille igjen nå, Svensen. Så høyt kontroll der. Kan holde komme. Sette fart fremover, utfordre. Svensen. Skal gå for skudd. Nå prøver å spille igjen nå mot Sigurdsson, som kommer alene. Glimrende redning av Dygne Ølom. Fantastisk gjort av Svensen, som setter opp Sigurdsson. Den var... Viktig klarering. Ramsland lå rett på. Ja, klarer faktisk å holde den i spill, sier assistent. Ja, flott ball inn fra Mokali, så kommer skuddet! Men sniker seg så vidt utenfor venstre stolpe til Linde. Bra! Svensen. Jaga. Svensen. Lov å skyte innenfor 16 meter. Der kommer skuddet, men det kommer for høyt. For dårlig adresse. Remmer, innlegg. Farlig. Får gå opp på en 7. Vi prøver det på et skudd her da. Sander Svensen spiller inn sentralt. Så kommer skuddet fra distanse. Det kommer for høyt fra Aursnes. Han dro på. Dyngeland. Langt ut. Ah, flott flikk igjennom fra Skjulsted mot Ramsland. Kommer alene. Får du skutt? Ja, du får skutt! Og du får skutt i mål av Ramsland! Sogndal sjokkerer Molde med å gå rett opp i ledelsen. Etter at andre omgang så vidt har startet. Og strålende. Vil ha frispark. Får ikke det. Så går to boldespillere på samme ball. Tennisten får frispark i duell med Sigurd. Zoom som slår inn. Ramsland som forlenger den bakover i feltet, og så reddes det på streket! Sette fart fremover. Har stort tempo i kroppen. Utfordrer Toivio. Flatt inn på bakhøyre, to sånne spillere alene! Har du sett inn nummer to! Og det gjør du! Molde er jo helt ute og kjører defensivt. Det går jo i oppløsning defensivt. Henger jo ikke sammen som et lag i det hele tatt. Sånne spiller ut Molde på hjemmebane på 16. mai. Skjulse altså. Sånn skårer sitt første mål for sesongen. Så kommer Molde på nere. Nå setter reduseringen. Det trengte Molde. Sigurdsson. Som gikk rett fra avspark opp og reduserte. Spill i lengderetning. Oppenmann. Blåser dommeren. For høyt fra Toivio. Forklarert den vekk. Molde som vinner vekk. Sigurdsson, du har jo en glimrende fot. Prøv av foten! Som blir retur fra Dyngeland. Men ingen Molde-spillere er tett nok oppi å gå på den returen. Mye folk inn i 16 meter når innlegget kommer på bakreste stolpe. Og kommer også på den. Får ikke headeren. Så må komme med et innlegg snart, Hussein. Hussein prøver et skudd i stedet for. Det er nesten umulig når det er så mye folk der inne. Amang får skutt, og så blokkeres det, så kan det klareres vekk, og så kommer ikke den vekk. Så kommer Dyngeland ut og plukker den. Molde vil ha straff og spark, ser dere. Da er kampen over. Molde har tapt på hjemmebane 16. mai. 2-1. Mot Sogndal.